Ja, vi byrja husmøte I kvöld og leggja stunden I Herrans hendur. Herre, bid å være okkara mittlun. Jeg bid å fylla dette rum vi til nærvære og fyll med og det som lusta oss vi til en anda. Bid å salva hvert øyre, Herre. Lett jeg kan høyra og tytt år og være lært og rattløyd. Be om at til sannløgjen og sannløgjen som må komme fram, som må standa og som heter evne vi får ta som I kvöld og bid om at vi må være oppbygd og trøsta I av til år I kvöld I Jesu navn. Amen. Ja. For jeg tar som brittløps kvöldmål til Lamsins det vil si Jesu atterkom og bortrykningene og hvordan det alt hoksande kan komme og spille ut til sånn og det som jeg har lyst til mer til vite til at opprunnelige vær det som man kallar pre-trib og så I 2016 her lå ta flott I midten til post-trib pre-mesh åren post-mesh 18 og trib til tribulation det vil si man post-trib så tror man til at vi vil rikt opp åren trångtene man pre-trib så tror man til at vi vil rikt opp åren trångtene man post-trib så tror man til at vi vil rikt opp 18 trångtene og vi får jøkken denne så jeg flott med til det og det var imsa grunter onkel ting som vi hørte og som flott med og øsne minst at jeg har alltid haft størst alit av Kent Hovind og han var flott til det stålet på han men det var nokkur avvist ting som blev sagt som finker med å flytta med men som tog in I gingen så ser jag att till omgående sitter ordentliga charmar alltså som man säger jag har inte haft ordentliga fri för det och tror jag just ni helt med nog snack åter från att I behöver ta sig om det. Jag tar sig om det ta men så lukar som har vi inte ta sig om det när Herren sa här ta sig om allt annat. Men nu för korstund så det kommit här till att jag tryck vi åter tog opprunnelige at vi vil rikt opp åren trångtene og så vil trångten og til trångter til Jakobs og at det var en trångt som ingen andre som aldri avreverer gjør og at vi enda av trångtene kommer Jesus og atter og tar man ned av hjørne og teker så inne som tar du her tilsyn ta østen, ja. Men at han kommer åren trångten og tenker brulene, og det vil brittløs kvöldmål til Lamsins, og I himmelen. Og så vi begynner ved å lese Johannes 14. Johannes 14. Et øyelig kjent brott. Men la meg si at her, altså, at jeg oppdager til og ferdig til etter håndene at somme ting så personlig og tunn trygg hun ekvillig personlig hun kan ikke tvingast hun kan ikke nøyast og man må omgående gjøre og kjøtt av å flyta seg til å brøyde mening I nøkron man skal standa ui tog som man lærte hovedsaklig og men tog vil jeg si at til 8 ting som tog vi i 2000 og det ble I 2005 jeg vil si at det var ordentlig fullenda I 2006 til at King James Bibelen Guds år hon Bibelen og det var en støva som tog, og det har vi ikke enkelt 8 sekunder, det har vi ikke haft avfri iver, eller iva eller nekka som helst, og det har bare styrst med og signa med.
Men at her at hava flott med i mån til när borstrykningen verer og alt de tingene her, det vil si at det gjør det mange godt, og gjør det ikke sterkere, eller tryggere, eller noe som helst. Og så nå sørstene tar jeg ferdig hitje på at det atter, og lust etter onken taleren som taler 4 pritripp, borstrykningene, at nu sutje til atter at det gjør gaua mening. Og til såløs jeg vil presentere til kvöld at dette gjør gaua mening, og dette var ikke oppfunnet av Darby eller Nørknøren i 1814. Dette finst som det kallar i gasaren kyrkjefetrene. Fløyre av kyrkjefetrene skriver at her at tar vant at Jesus skal komme atter og teka sånne bror heim, og så skriver det at atten av det blir trångt. Så det var sånn at tar skiltet at kanskje det ikke atler, det åpenbart alltid vært og en tvøystøva og døylemal et her, og til det kanskje det enn det. Men som vi sier at dette er ting som du måst sjálvur være fullt avgjørter og kvile og ha frifyrir. Og det vil jeg si at det har vi nå i det. Og tog tås jeg ut fra tog posisjonene, utan å nøye noen annan, utan å si at tog slipper å nøye noen annan, og så videre. Johannes 14 fra 8. Læt I ikke tykkere hjärsta euregvast, til trygg var god, trygg vi øysen av meg. Og I fægir som hos hus det mange størbøyle. Om ikke så vær, så har jeg sagt ikkun. Jeg ferdig av fyrrøyga og et sted til tykkara. Og om jeg ferdig og fyrrøyga og et sted til tykkara, vil jeg komme attur og møtteka tykkun til mun sjåls. Så at her som jeg her med tid øysene vera. Legg merke til. Jesus sier, lat ikke til hjärsta euregvast, vil ikke euregveir, altså lat det kun trosta, vil ikke eureoliger, og I færger som hos sier mange størbøyle til mansions, til rykmannshus. Og så sier han, jeg færger fyrrøk og et sted til tykkara. Det vil si at det stedet var ikke fyrrøk å ta, men han vil fyrrøk det nå, og om vi ferdig og fyrrøk og sted til tykkara, vil det komme attur. Han kommer attur møtteka okkun til sin sjåls. Og det som jeg ikke fyrir meg her, det akkurat som foreldre avleverer sine bøtene av en badnagere, og så kommer de attur, og hvis de kommer attur møtteka bøtnene, så kommer de etter bøtnene, til teka bøtnene, og så ferdig av sted. Det vil si at dette må vi slå fast at Jesus har lovat til at han fører til fægersøyn og han skulle fyrrøkke okkene sted og til han hei gjørst det så vil han komme attur og til han kjemur så teker han okkene til sin sjåls fyrir at her som han her som han har høyma her med vidt òsne vera. Legg merke til hatta ekvelia durabart, ekvelia størst, og I hesum gjør dette møyning, let ikke tykkere hjärsta euregvast. Skulle ikke let tykkere hjärsta euregvast. Det heter trøstan av mykje lår. Hvis vi nå færa til 4 Thessalonikerbrev 4, det kjenta bråti borstrykningene, som Paulus skriver, og I blåst av hele andan. 4 Thessalonikerbrev 4 fra 13. Så sutja vi til uithui 4 ting som og øns og hese tingene vi sutja i Johannes 14. Vi skal halda håndene her i Johannes 14 og færa til 4 Thess 4 fra 13. Men jeg vil ikke haft ikon av veri auvidante brøvur vi vidjande tøymene sova for at det ikke skulle sirja enn ta som som onka vevn heva. Til at om vi trykker at Jesus døye og røys oppbatter,
så vil god øysene enda føre tøyr som sova i Jesus vi honom. Til dette sier vi tikkun vi Herrans åre, at vi som av løyve og være verande til komme Herrans, skulle ikke komme fyrre enn tøyr og sova. Til sjálfur Herren skal støya nyer av himne vi under råpe, vi høvus angelsens rødd, og vi lure Guds, og til deg og i Kristi skulle rysa fyrst. Da skulle fyrst rysa opp, omskylda. Til deg og i Kristi skulle fyrst rysa opp, så skulle vi som av løyve og etter vera rikt opp saman vi tøymon og skudjunon, at møta Herranon og i luftene. Og så skulle vi alltid vera tja Herranon. Hvers vegna trøst hver annan vi hesen åren. Jeg merker til at vi lauser her i vers 16. Vi skulle vera rikt opp. Det samsvarer vi til som vi lauser i Jans 14. Jeg kommer atter en møtteka tikkun. Han kommer nyer. Altså her så gjør vi til at han kommer nyer at vi skulle møte honom i skudjunen. Det vil si han kommer nyer og han ikke råkken opp og her møtast vi. Hva hender så at han har til? Ja, hva det som Herren vil lova? Han vil ta oss om vi leser flere steder om brittleipe derfor er det leser nu at han har. Men jeg tykker til det som tar henter, han teker okken opp her, og bjerger okken fra trångtene, og vi vil ta i til brittleipskvöldmål til Lamsins i 6 år, med en trångten gong 4, og så gjør det. Men hikk, og Johannes første stender, vil jeg komme atter, og i 4 tess, 4 her som vi leser her, stender, Herren støyer nyer. Johannes første ville komme atter, og 4 tess, Herren støyer nyer. Og nummer 2, og Johannes første stender, ville møtteka tikkun, og 4 tess, vil jeg rikt opp, og møte honom i luftene. Det vil si, han vil møte honom her, han tenker møte okken her. Nummer 3, Johannes første, vi skulle være her som Jesus er. Og 4 tess, skulle vi alltid være så Herren. I vers 16 her. Og Johannes første stender, let ikke hjertet tykkere avrekvast. I 4 Tessaloniker brev stender, trost til hver annan vi hesen åren. Det vil si her 4 ting som bøgnløs ivelappa, om at her, at Jesus skal komme atter, og teka okken til søyn, møtteka okken til søyn, og ja. Ok. Låt oss lukka släppes ner. Nu har vi lyckats introducera hatta. Låt oss färra till Matteus 22. Minst till här är inte tvang av någons läge. Vi får söka på sätt att för att spela ut, men nu presenterar det bara så som vi söker det. Utan att tvinga näkran. Og i Matteus 22 leser vi såleis, og Jesus tok til året og taler atter til tåra vi dømen søvn og sier, kongadøm i himmels er lukt av som konge, som gjør det brittleip for i sine sønnen, her er kongren god feir og sonren Jesus. Og sendte ut sånne tjenere råpa tåra over bottner til brittleipet, og tåra vil ikke komme. Og så gjør det. Det vil si at god feir gjør et brittleip for Jesus. Og så sender han ut tjenere av bjau og brittleip, ja? Og vers 9, færre tid til ut av affæra veinar, og så mange tid skulle hitta bjau til brittleipet. Hatt er til at vi færre ut og bo evangeliet, og bjau falskje til Jesus. Bjau falskje at jeg kommer til frelsene, at jeg får evet liv, og at jeg øya evet liv i Jesus. Vi låter dem at himmelen er til å høym. Vi vet at Nudja Jerusalem skal stå i nye, vi skal bygge her, men så er det også en evenløgn her som god gjør alle loter Nudjar.
nutja jør, nutja himmel, og teitingene. Men til at her evet liv og Jesus, og syndarna fyrirgjeving. Hvis vi så færre til Matteus 25, så det kjenta bråte om bruggamen og tar tutjo jomfrikvanar og brittleip i herra og vi leser det. Ta skal kongadom i himmels være lukna av tutjo jomfruer som tåg og lamporskynar og fører ut av møta bruggamen. Legg mest til bruggamen. Men så det brittleip og så det her skulle giftas vid sin bruggamen og Hesar modjanar jo kyrkjan. 5 tørra var voisar og 5 var dårsamar. Ter som var dårsamar tåg lamporskynar og tåg onge oljevissar, men der voisar tåg olje og isunun kannun saman vi lamponsøynun. Men bruggamren drala i durva av allar svaugu. Og vi midnatt var raup gjørst. Legg mest til raup i her, vi midnatt. Ta hendet da. Så i bruggameren kjemur ferdig ut av møte honom. Hva løser vi her i 4:16? Her løser vi at Herren skal støya nyer vi under raupe. Jeg slår det lukk opp at 4:16. Til sjølver Herren skal støya nyer og himne vi under raupe. Hatt det er raupe. Som gjørst. Nu det, ha? Så nu kommer bruggameren ferdig ut av møte honom. Tar ris og allar tar jomfrutnar og trimma av lamporsynar og tar dar som og søtte vi tar vois og gjev vi okkena tikkar oljo til okkara lampor slakna her. Men tar vois og sværa og søtte ikkje så. At det ikkje skal være nøy mykje til okkon og tikkon, men ferdig til teltet til torra som selja og kjeipe tikkon sjálfun. Og medan ter for at kjeipa kom bruggameren. Og ter som var bunar føru inn vi honom til brittleipe. Og horen var laten atter. Så han kom også hina jomfrutnar og sa at Herre, lat opp for jokkon. Men han sverre og sier, sannlig sier tikkun, jeg kjenner tikkun ikkje. Vet ikke tog til at de vita korsi dagen eller tøyman, så menneskesåneren kjemmer ui. Ja, der fører inn vi honom til brittleipe. Altså jeg åren her fører inn vi honom samsværa vi og møtteka tikkun til mun sjálvs. Så det her som er med at det òsne vera, der fører inn vi honom til brittleipe. Og hver det brittleipe? Jo, det at her Jesus sier, jeg vil komme atter og møtteka til mun sjálvs, at her som hver Jesus? Og i himmelen. Og hver er brittleipe? Og i himmelen. Matteus 25 tåsar om bruggamen og tar tutjo modjanar, jomfrikvanar. Og bruggamen kjemur og tekur tar voisu og tar færa inn vi honom. Han tekur der tilsynna og tar færa inn vi honom til brittleipe. Færa inn. Han tekur der tilsyn her og inn og i brittleipssalen kan man säga. Ja. Låt oss konferera till uppenbarelsen av Nujjan. Uppenbarelsen av Nujjan. Til åkt vi uppenbarelsen. Til det at hon ikke kronologisk, således at hon i petton. Til dømes kommer du fram til kapittel 12 i uppenbarelsene, så fer det helt atter til en kvinne som er en son, og alt det her, og sonen blir riktig opp. Kvinnan her er Israel, og sonen er Jesus. Og så knappt i 13 er det Djaursens rydje, og tal Djaursens og Djaursens merke og alt det. Det er sånne imsa sjøvner,
Og jeg har hørt til at åpenberingen har bøytet sunt i 4 parstar, men også innenfor tar parstene også minne parstar, og det akkurat som syklus. Og også tar skje luraner, og tar skje innsiklene, tar skje luraner, og tar skje brøyskalaner. De tingene pjøst ikke være fylkjande. Det kunne godt være ting som ivelappa og køyra sui, men dette lukka som profetiska linser, eller profetiska sjøvner som man ser, av de tingene som henta fra Johannes hui og fram til endan. Somme ting vidgjera tøyene ta, og somme ting har vi alla tøyene gjera, det vil si somme ting har et langere spektor, somme ting som man vidgjera bæra ting inn i enda tøyene. Bæra inn i enda tøyene, og så er det. Og tøy skal man vidgjera og teka åpenberingsene sånn at det lukka som puslespel prikkar som du teker og du skal leggja det saman, men det må alt samstemma vi bøyblene atla. Det må samstemma, og mynden som du farst, det må samsværa vi Jesu år i Matteus 24 og Lukas 16 og søvna eller frasøkene om Noah, frasøkene om Lot, som 4 mynter som Jesus teker, da han tar om atkomsynda. Her er i åpenberingen nøytjan fra skjei. Lætum okkum gleast og feknast og gjev honom høyur, til lamsins brittleip komi, og hans kona hefur gjørt seg klara. Og henne var givet at hon skulle være skrudd og funnt loin, rønt og kvitt, til at ha funna loin rettvusen til høylaven. Og han sier vi med, skriva, signar høyr, som kattleir til brittleips kvöldmål til lamsins, og han sier vi med, hetta sonnu framsakner Guds. Signar høyr som kattleir til brittleips kvöldmål til lamsins. Hva løs vi her i Matteus 22? Færg ut av alfaravegin og stræten, og så mange som det hitta, bjauet til hvert brittleipe. Så vi bøyen til brittleipe tja Jesus. Og vi modjar, vi jamfrur, og vi skulle være voisar jamfrur, vi skulle være hitjen, og vois, så løs at vi har olje til endan, og vi ikke slakna til Jesus kjemrattur, så sånn vi være vi her. Kom nå til åpenberingen av 5. Åpenberingen 5. Åpenberingen 5, 9-20. Her leser vi nekka som løytjes her, at her i åpenberingen 9, at de stand her og de klar. Men åpenberingen 5, 9-20, og tar sunko, heter de som standa framme for hasetnen, og tar sunko nudjan sång, og sa at du verdur at tekka bautjena, og at åpna innsiklene tja henne. Du at du dripen, og hefur leis kjept okkun til Guds, vitunnen blaue, ur hverje at og tungu falski og tjau, og hefur gjørst okkun tja god og varen til kongar og prestar, og vi skulle rujtja av hjørene, men hverje du hese? Hette til blaukjeptu, legg mest til at du dripen, og hefur leis kjept okkun til Guds, vitunnen blaue. Så det, og i åpenberingen 4, om Johannes, og hette kanskje sånn omstrutt, som vil si at dette en profetisk mynd om bursrikingsna, som en løgndardamer som kommer å hente, så at her stender i åpenberingen 4, etter dette hugte jeg, og så en dyr var latnar opp i himne, og den første røtten som jeg hørte var en så var hun av en lure som taler ved meg som sier,
kom upp hier, og jeg vil sønne at det er ting som må være her etter. Så heter Johannes apostel som fer under dyr, latnar opp i himne, og han vil tidsen opp, og i stunden var i andan, og så et hasett var sett i himne, og så ser han selv, knapt han i himne, ja. Det vil si at kapittel 4 lukket som profetisk firemynd bortrykkingene, og kapittel 5 hese falskene som standa framme for hasetten og prysa lampen og sier vi han to har leist kjøpt opp til Guds vi tunne blauet, det vil si at det blau kjøpt og standa i himne og prysa lampen og så det her om hver Johannes og Johannes altså Johannes apostelen som skriver oppenberingen Johannes blir kallet han som Jesus elsker og det var ikke sagt om noen annan utan Johannes det vil si at Johannes blir kallet han kallar seg sjálvan til og i sin evangelie han skriver han som Jesus elsker han følte til at Jesus hei ser han nær og han ser tatt forhold vi Jesus og vi innan søste kvaldmåltidene la han lukka som oppært Jesu brøstkassa da kan har haft så tatt vinaband at det var ikke at han la oppært hon så snær det gamla vær at ta lov rundt om et bord og auto og Johannes 13:23 Johannes 13:23 leser vi til 146 Johannes 13:23 men her vær lenandi av Jesu barm øyne hans lærersvøgnen for Jesus elsker lenandi av Jesu barm øyne hans lærersvøgnen så Johannes vil ikke si at det var han sier bare øyne hans lærersvøgnen som Jesus elsker og han lener seg av Jesu barm det var Johannes og kapittel 9 vers 26 kapittel 9 vers 26 ja, nei, det ikke jo ta du Jesus sa med ordsynene og han lærer seg en standard tja som han elsker sier han ved med ordsynene kvinna tja såntun ta Jesus døy av krossen så ivleverer han eller han lært maursøyna upp i hendene av apostelen som han hei nærmast det hadde bare lyser og her sier han atter han som han elsker ja og det vil si at vi som nu Jesu Kristus vi hans bror vi skulle giftast ved honom og han kommer at komme atter og teka okken til søyn og vi skulle genge inn og som det stod her om der 5 vise brormarsjoner der fører inn vi honom vi lauser det her i Matteus 25 Janne der fører inn vi honom inn hver ja hvis vi samarbeider vi Johannes 14 han skal komme atter og møtteka okken til sin sjåls akkurat som foreldrene fær av badnagæren de kommer til horena og så kommer bøttene rennende i møtetøymon og så fær det stav i bøttene det vil si at foreldrene kommer ikke til badnagæren og være verande her nei, de er bare kommet etter bøttene jeg sier, de er kommet etter bøttene så løst har Jesus skal møttaka okken til sin sjåls og han skal komme atter og møttaka okken til sin sjåls for vi skal være her som han så snart kommer han nyer og han teker okken til søyn og så færer vi her som han og Johannes 14 egentlig sentralt ut i høyla og 4 test 4, 13-18 sjålt her bråte som lyser bortserikkene og vi så til at disse tingene samstemmer de samstemmer nummer 8 han vil komme atter og nummer 2 han vil møte okken og nummer 3 vi skulle være her som Jesus og nummer 4 vi skulle ikke avrekvast
Halleluja. Ja. Så det Åpenbaringen 19:14. Det at ta Jesus kjemur, ta han skal koma henter. Så det høyla av vi honom. Legg merke til. Johannes 19:14. Og herligene, ja, vi må lese fra vers 11. Og jeg så himmel opplatnan, og så i kvitur hestur, og han som av honom sett, var kallet av tryggvore sannur, og i rattvus i han dømer og fører krutsk. Ei og hans var som eldslåge, og hans høvde var mengar kronor, og han i navn skriva som ungen kjente, utan sjálfur han. Og han var kladdur vid kappa, drøgt under blaue, og hans navn kallast Guds år. Hatt Jesus, da han kommer rattur. Og herligene som var i himne, fyllte honom av kvitun hestun, men legg merke til, kladd og i funt loin, kvitt og rønt. Du kan si hans herligene i himne, ja, men til at røntlander. Nei, men Jesus som kladd og i funt loin, kvitt og rønt, hva det hei? Jo, hoppa atter til vers 8. Her stendur, brorena, og henne var givet at hun skulle være skrudd og i funt loin, rønt og kvitt. Sørst du? Funt loin, rønt og kvitt. Hun kladd og i funt loin, kvitt og rønt. Hatt rekka loika. Hette det som kladd, hette ikke broren, som tar dårdar gjørt, som kommer atter ved Jesus, at han har blitt løype. Vi honom at bjarga Israel og i efste løtto, ta i antikrist, vi sønnen herre og alt det, og Gog og Magog og Turskaland og Iran og alle høymeren ferdig mot Israel, og det reppe at Israel har vært tunt. Men tar som Jesus nyer, han som har bjarga dømmen, og han som har geng inn og gjør Esterli inn i tempelet og viser dem sånne naglamverste hendur og tar dem alle takk mot honom. Halleluja. Men så Zakaria 14:5, her stendt det samme, at da Herren kommer nyer og skal stuja nyer av Olivenfjallet, det skal klåne utvent, at da kom alle hinner høyla og vi honom. Zakaria. Halleluja. Zakaria 14. Til vers 5. Det så 1118. Og de skulle flytja til fjalladalen, til fjalladalen skal røkka til Asal. Ja, de skulle flytja, lukka som til flyttu fra fri framman Gjersfaltanen og døvun Usja kongsar Juda. Og Herre med god skal koma, og alle hinner høylavu vid her. Og Herren min god skal koma, og alle hinner høylavu vid her, ta han kjemur ta. Hatter han skal koma. Ta han kjemur nyer, og skal stå som fælt av Olivenfjallet, og ta skal klovne utvent og alt det her, da. Ja. Vi kan lese fra vers 8 bare her. Så i Herrens stavur kjemur, og til herformgår skal være skifter i myen her. Det vil savna allar tjauer, her har skriva vi så inne av her, ST, allar tjauer, og møt Jerusalem til Bardea. Og staveren skal være tidsin, og husen i herjeie, og kvinnerne neitiknar, og helten av stegen skal fære ut i fengaskap. Og et etterverande av falskjene skal øyvera skori av fra stegen. Ta skal Herren fære fram og bergjast møte tom tjaunen, som tar en bardist av Bardea denon. Og hetta samsvarar vi 17 Thessalonika brev 2. Da Herren skal stå nyer, han skal tøyna antikriste i bjarstløygan av sinne komo. Og til hans er verlig, til hans er koma. Og sagt du, til at man i høver kan tås om Jesu attekomo, og man kan si at hon døylist ut vei, det ikke mer enn til at til òsne var en løgndardomur fra Gamla testamentet av at Messias skulle komme
men att det skulle vara en fylla komma här som han döja krossen och så skulle gänga 2000 år och så skulle han komma åter som levande av Juda och sikra och ta skulle han bli konkur. Så det var också en löndardömer. Och tar grund tar skjoltar som kände och ut och svävlevna och gamla testamentet tar du inte skilja det. Men det är uppenbara vid togene och men tar du nu varsta och för det löjda att du så finns det här. Och lika löjst trygg vi det vi Jesu atterkomo og okkara durdar ombrøyting og borstrykkingene og Brittlevs kvöldmål til Lamsins til en løndardømmer det vil kalla en løndardømmer i 4 Tess 15 nei 4 Korint 15 4 Korint 15 så i 240 i Nya Testamentet 4 Korint 15 halvtrus. Men dette sier brøver at kjøtt og blau kan ikke arva kongadømme gods, og heldur arvar forgangelig løyke, og forgangelig løyke. Så jeg kunngjør til en løndardøm, a mystery. Det er en løndardømmer, men han kunngjør opp han her, men det er løyke løndardømmer. Hvordan kommer det til å hente? Det er så, man kan si, fantastisk, eller så størst og avbarst. Hvordan skal dette kunne hente? Vi skulle ikke alle sova, men vi skulle alle være ombrøtter. Det vil si, som kom omgang til smakka hen for det igjen, men det skulle komme å være ombrøtt. Og ta jo teg være ombrøtt, ta være alle ombrøtt. Og gjennom vi brakte, og gjennom egna blodje, vi er trøsta lursljau, til at luren skal jaua, og det stender også nu, vi løste det for at Thessalonike brev 4:16, at Herren skal stå nye ved en raupe. Og det løser det Matteus 25 om brukgamen og tartutsjemodjangere. Men også er til at en lur skal jaua. Og der deg skulle være røster opp av forgangelier, og vi skulle være ombrøtter. We shall be changed. Halleluja. Ja. Hygg. Så det dævur Krists og dævur Herrans. King James Biblian og Textus og Septus ger mon at hui og det ger Alexandriska Biblir ikke. Her som King James Biblian øynestand sier dævur Krists. Her sier det dævur Herrans. Men dævur Krists ger bortrykkingene til Jesu der, og ger så det Herrans til den daumen som ta skal fylja. Vi er nu i fyrra 17. Thessalonike brev 2:2. 17. Thessalonike brev 2:2. Orsaka vi ser det lusende rautot. Det å synte så sånn så som jeg vakna til i morgen, sette meg 7:30 skriva til 9, og jeg vil ikke røynskriva til det, det er bare mine notater. 17. Tess 2, vi leser fra 8, men vi bønner til kun brøver, vi kommer vår Herre Jesu Krist, og vi okkara saunan saman at honom, our gathering together unto him, til bortrykkingen, til han skal komme atter og mottake okkon til sin kjøls. At tid ikke vera kjøtt skækar i sinne, etla euregvast, atter at her, vi skulle ikke euregvast. Først vi breve, etla vi åre, etla som vi breve, først vi anta, etla vi åre, etla vi breve som fra okkon, som at dævur Krist vi hånd. Gamla testamentet tar ut profeten og tåsa øyne om Herrans dag. Dævur Herrans en rævlig dævur vi nio og sorsta og sorda. Hette dævur Krist, og hva kjenner han? Jo, vi skulle være savna saman et honom, vers 8. Dævur Krist, stender herra. Legg merke til. Dævur Krist. Så det
Daver Herrans, og til dømur. Ta leser vi Joel 2:11. Joel, det i Gamla testamentet. Joel point 18 av Hosea. Joel 2:11 til 1088. 1089. Og Herren skal mela sin rødd framfor herresøgnen, til hans løyrer sera mykjel, til han sterkur som utinner sitt år, til at Herrans dævur mykjel og sera ræveligur, og hver kan standast han. Hatte kan dømur som skal genga fysi av hjørne, og vers 31 i samme kapitlet. Saulen skal være omskift til myrkur og månen til blau, åren hin mykli og rævelige dævur Herrans komme. At stender også nu i Apostlene Gjerningen 2:20. Peter citerer at her ta. Så det trångtar dævur Jakobs, og Jakob Israel, og trångtar dævur Jakobs til Jakob, det ikke til kyrkjuna. Vi leser Jeremia 3:6. Jeremia 30 vers 6. Nu kommer det 34 og sier, Akk, til at han dævren mykjel, så at ånden lykka som han, til ta tøyen av trångt Jakobs, men han skal være frelstur ut ur tøy. Tøyen av trångt Jakobs, han rævliga trångten som Jesus tåsar i Matteus 24:21. Men lett å konfere til Matteus 24. Det nekt blæing at fram, men da må så vel at få det svart og på kvitt, det som vi tås Matteus 24:21. Til at ta skal være mykjel trångt, slik som ikke vær så han veraldar byrjan til hesa tøy, nøy oi heldur nekran du skal være. Og utan tar det andre hadde vært stitter hei ikke kjøt være frelst, men fyrir hinna utvalgte skild skulle tar det andre være stitter. Så at det tar være òsne trångtar tøyar høylav. Tribulation saints. Til at vi leser at det var 144.000 vittner av Israel, 12.000 av hver att, som tar kom av virka bei med jødanar, men òsne utom allan heim, og det var hans vittne, det var Jesu vittner i trångtartøyene, og det var, vi leser om det her sånt i oppenberingen, at de standa framme for det hasett noen som var halssagt, og som ikke tog imot det mest jøsens. Så at de som var etter, som ikke var bortsrykt, men som tar vente og velger heller at dodja for Herren enn at avnokte han, de var i himmelen noen, men så det her om de oppleva brittløps kvaldmaltøyene og om de var råkne som parster av broren eller ikke, det ganske ivasamt. Vi leser så i Daniel 12:8. Det vil si at jeg trykker ikke til å være til som sværer på at han siste spørningen. Men det er ikke alt som man kan slå fast i 12 seime. Daniel 12:8. Og avtalet tog skal Mikael standa opp, hin mikle prinseren og stende for bøten falsk kunns, det vil si Israels, og vera skal trångtar tog, slug som aldri vær, så han tjau vær, vi lav til, altså, høyt til det som tog, og at høyre tog skal folk tog utfrujast. Hvert han skal være funnen skrivavur i bøkene. Hatt det samme. Daniel skriver også nek om enda togene, trångtene og så gjør det. Nu får jeg til 4 tess 8-20. 4 tess 8-20 til 7-24. som ikke som heter. Og jeg vanta etter hans rasine fra henne.
som han røste fra dem deg, enn ta Jesus, som fruja i okkon ut fra de kommande vrøyen. Den kommande vrøyen, hva den vrøyen? Ja, du kan si at det helvetes dømer alt det jo øysene, men den vrøyen trygg vi øysene den vrøyen som vil uthelt og i trångtartøyene, dømeren i allan høymen og alt det. Vi leser øysene i 4 Tess 5:9 til point her. 4 Tess 5:9. Last så jo. Det gode er ikke fyrskipa okkon til vrøye, men at lutast frelso vi har okkar Jesus Kristi. Ikke vrøye, ha? Den kommande vrøyen til øysene herrens dæver, til døma dæver, ha? Men den dømeren byrjar å gjøre, og til den rævlige trångten som Israel skal i djøknun, men det vil si at jøder som har tro av Messias, det vil si messianske jøder, tar være riktig opp, tar parster av brorene, tar være parster, det evangeliet til øk, for jøder først, og østen for grikka, og man tar jøder som herder seg og vreka av Jesus, tar være etter, og tar være djøknun trångtene, men ui trångtene, så fyrrøkar godtar til at takk mot Jesus. Og ta han som kommer aftur til endans, ta kommer der allir a gråta iver han, som iver luivlat hins øynasta sonar, og ta skulle hver at skal gråta fyrir seg, som Zakaria kapitel 12, vers 12 skriver og Zakaria 13:6 sier så, ta skulle sutja han og spyrja hva det for svar i hånden tøynum. Ta skulle sutja han anlit til anlits. Ezekiel 44 tåsar at det Estra apostel skal være låka, og det låka. Muslimene har låka til Estra apostel av Jerusalems muren fra år 600 nekka, men det vil opplete i trångtartøyene. Ta i jødene kommer bytja tempel i atter, og Jesus kommer geng inn den veien. Men vi vet alt det, at tempelet blir byggt, og at Antikrist kommer sitt her, og tar kommer tilby Antikrist og alt det fyrst. Det vet jeg alt om. Og det har vi ikke hone i. Vi vet ikke hone i Antikrist, eller til at jødene er blinda her. Men Jesus, men Gud kommer bjergat høymen til aller sørst. Og alt Israel skal være frelst. Stendur tja, og i Romerbraun 11, 25, skjønnøyt. Jeg slår ikke alle opp. Årsak at det blir en lenglig til kvöld. Jo. Rom 11 fra 25 til jeg vil ikke prøve at de skulle være avvidende dette løndarmål, at ikke de skulle være viser ut til egne innbildene, at blindløyde lotvust hendet for Israel, inntil høytningene fytlig kommet inn. Og så skal alt Israel være frelst, og han som skriver stendur, ut fra Sion skal utfrieren komme, og skal vente av godlig løyga borster fra Jakob. Alt Israel skal være frelst. Halleluja. Ja. Så det også til at Bibelen lærer til at det trudger flokkar. 4 Korint 22:32 til trudger flokkar av mennesker. Til Israel, til kyrkjan og til høytningar. Ikke godt at jeg har tingene svart på kvitt. At jeg vil si kyrkjan ikke Israel. Vi leser her 4 Korint 22:32. Vold i ångon møyn på hverskje jøtun, etla høytningun, etla kyrkjegods. Det vil si jøtar ått, høytningar et anna, og kyrkjegods så et tria. Vi skal ikke blandes tingene saman. Kyrkjegods hever ikke erstatta jødana, eller erstatta Israel. Vi planta inn i Israel. Og vi njauta så av fite og saft træsins, ha? Vi planta inn vi parster av, frelsane kom til okkur med jøgnu og frelsan evangeliet kom først til jødane, og så kom det til okkur, årsak av tog alle tog jødane som fører takk imot det, hadde tikk imot det, og så herda i resten seg, og så kom frelsan til okkara.
Så det her vi, hva nu efste dæver som stender i Johannes 11:24. Johannes 11:24. Altså, opprørslen skulle hente av efste del, ja. Leser vi imsasterne, Johannes 11:24. Martha sier vi han til Jesus, jeg vet at han skal rysa atter i opprørsnene av efsta deg. Efsta deg merker sørsta deg. Hva så sørste dæver? Må sørste dæver være sørste dæver som saulen meler av hjørne, eller kvosse. Skulle saulen ikke myrkjast, og stendet ikke oppenberingen at tøyen, skal tøy ikke være langer, sånn akka. Og efste dæver, det ikke efste dæver til okkon, og ikke efste dæver herrens, eller, hvordan sier man, dæver Krists, og så kan dæver som kommer 18 av, til herrens dæver. Herrens dæver trångtartøyen, og Guds røy og Guds dævmur og alt det, som vi ikke alltid til. Så hva opprørslen og efter det? Vi vet at opprørslen og bortstrykningen skulle hente samstundes. Det sender for at test 4. Men så det her, hva efter dæver? Det den spurningen her, ja. Og det kan være efter dæver tja okkon. Og vi da ikke lot ut som ta hender 18, det tar lukka som parentes, det tar lukka som var skvært, videre rykt opp, og jo, ting hender her nere, men tar alt lukka som sett av pauso, og videre i himmelen nun, tar egentlig efter det hvor hender, og så køyrer alt av hjørne, og vittløyngen, og dømeren og alt det. Men ta jeg vil ikke lot i. Vi i himmelen her, og her er ikke tog. Sånn så ikke det her. Simpelt henne altså. Og du kan si at det einfalt, ja. At det einfalt. Så jeg skriver efter der hvor ikke åkken frelst, og bortsrykkingen, og ta henter øysene opprørsning. Så det her. Brittleib i Bibelen, her som du leser Brittleib, her leser du til at det var du skjei der. Og i Genesis 29, fra 21, Brittleib var du skjei der, og trångtartøyen skal være skjei åra, og det et kjent prinsipp i Bibelen at det år, og så tror jeg til profetisk da. Genesis 29 fra 21. Og Jakob sier ved Laban, «Gjev mer konomoina, til mine ideer oppfyllter, at jeg må få inn at henne.» Og Laban samlet i alle mennene av plassen og gjør det varslo. Ja? Og det bare av kveld at han tok Leo konosuna og førde henne til hans herre, og han får inn at henne. Og så 22. Oppfyll henne av viko, legg mest til. Ta gjør den av varslo, men så det til, nå han tidlig seg for konene, og han sier oppfyll henne av viko, det vil si oppfyll disse vikene her, og vi vil gjøre til østene, gjør der hese øyne for det tjeneste som du skal tjene tja mer enn skjei andre år. Og vi tar dømere bøsene av fyrstan. Dømere bøsene av fyrstan. Og til 2. Og Samson får åman til Timnat, og sa kvinno i Timnat av døtren og tja filistenen. Og han kom opp og sier feirsunnen og maurssunnen fra,
og sier, jeg ser kvinner ut hinnatt av døtrun av Filistenon, fai mer nu hennan til konu. 12. Så feir han seg for om til kvinnerna, og Samson gjør de her varslo, til såløs platto unge mennene gjerra. Og det bare også, ta etter sau han, at han kom vid trua til filtarsvøynen at vera vi honom. Og var 16, og hon græt framme for honom tar 6 deanar. Varslan varte, medan tar av varsla varte. Brittleipene varte og 6 dear, det finnes også i var andre dømer, men hatt var bare de som jeg kunne komme fram til i morgen. Men brittleipene varte og 6 dear. Og så leser jeg om det at det skal være trångt å gjøre, og til å si at ta i god i livet vid kyrkjuna, så hun bror Kristus, hun vil rikt opp, og så får god atre takka seg av jødenen og Israel, og det som å si at Israel konan tja Jehova gode, og kyrkjan bror Krist, som vil kona hans her, det har vi hørt lært. Så det Noa og det Lots. Lukas 16. Lukas 16 fra 22. Lukas 16 fra 22. Ja, 26. Og som det var av døven Noa, således skal det også være av døven menneskesånarins. Av døven menneskesånarins. De åt og de drukko. Tar giftus ved konen, tar var givna og giftu. Inntil han der og Noa for inn i ørsina, og flauen kom og øyde de øll. At de åt og de drukko, de giftus ved konen, bla bla bla. Inntil dømeren kom, til at løyve jaksna vanlig gongt. Og hatt løyser ikke en trångt, eller en roløyk av gjør. Hatt løyser til at alt kommer å køyre som vanligt, inntil det knapplige hender. Inntil han der og Noa for inn i ørsina, og flauen kom og øyde til øll. Og legg mest til at det hendte samme det. Noa for inn i ørsina, det begynner regna, og regne bjerga i Noa og hans familie, men drep henne, og det hendte samtidig. Vers 28. Sommerløys som det øysene vær av døven Lots, de auto, de drukko, de kjekto, de selto, de sette nyer, de bygto. Men den samme det som Lot før ut ur Sotomo, regna i eldur og svavel av himne, og øyde de øll. Det vil si at Herren bjergat dem ut, og han fikk ikke gjørst for han bjergat dem ut, og så øyde han henne, ja. Han øyde ikke Lot vid tøymen, han øyde ikke Noa vid hinnen, han bjergat dem ut, og så kom dømeren. Enta således skal det være ut i deg, lett mest til, ut i deg, ta i menneskesånene vil oppenbære over. Så stendet det vi ut i deg, han skal være oppi tekene, og han skal ting i husen, han kom ikke nere til å ta bostur, og han som av marsjene, han vende sommerløs ikke atter. Ikke vende atter, ta jeg ikke til nekka. Minnes til kone Lots, hun vende atter, ikke hos som ta farna, ikke tro enda høym. Hvor som helst man søker at frelsa sitt liv skal missa det, og hvor som helst misser sitt liv skal varvøyda det. Og så forutsetter vi. Jeg sier til ikon, at det framhalt av det samme. Jeg sier til ikon, og i torre natt skulle 2 menn være i øynar sång, den øyne skal være tidsin, og hin være leten etter. Hvordan ta tidsin? Hette det var menneskesånarins. Og hver var tidsin, og hver var leten etter, til dømes her, ta i det var Noa. Ja, Noa og tjei salig var tidsin. Det var bjerga, det var litt opp av ørkjen som tar for opp etter, og henne drukna av under, ja. Og hvordan vil låte ta man? Jo, de finner på om å fære nian og i fjellene, til å se opp etter.
og så regna I svavel og tunt I atline. Og det hendte lukka som samtøy, sa? Bjargingen til øynene var dømeren til hinnen. Og her leser jeg det vers 24 at tvær skal være sammen teater stendur I som sang, det bare tog at fyrir togene svau folk typisk I som sang. Altså, Omma fortalte at de svau ofta fyra I som sang, og det var 12 syskjen og sånt. At det ikke annet her. Vers 35, tver kvinner skulle melde av kvøten sammen, den øyne skal være tidjen og hinlaten etter. Tver menn skulle være marskjene, den øyne skal være tidjen og hinlaten etter. Legg merke til. Annar være tidjen og hinlaten etter, ta I menneskene kommer. Hatt det bortrykkingen. Og det vil si at man grøynes I tingene rettelig varlige. Og hvis vi nu leser Genesis 6, 11-13. Jeg rettelig spent til at jeg trykker til at Jesu atterkomma stender nær. Stender rettelig nær. Genesis 6, 11-13. Ja. Og 600. året av Løyve Noa, og I øren månei, og 16. dag I månei var ins. En samme dag var allar kjeldurins mikla djups brottnar opp, og gluggar himmens var opplatner. Og regnet var I gjøren I 40 dager og 40 nætter. Og I sjálven til samme dag. I samme dag fører Noa og Shem og Ham og Jafet, sine Noa, og kona Noa, og ter trudja konur, sånne hans av vidtøymon inn I ørsena, 8 saler til samans. Noa og kona hans han trudja siner, og ter høyt så trudja konur, til å si 6 folk her, og Noa og kona hans 8 til samans. Og samme dag for det inn, samme dag for det inn. Og vers 16, og flauen var I 40 dager av gjørene, og vøttene I øktost, og bære opp I ørskjene, og hun var litt opp gjørene. At det bortrykkingen, at det være litt opp bjergavur, opp, ta daumeren kommer nyer, ta færa vid opp. Halleluja. Genesis 9. Genesis 9. 22-24. Genesis 9, 22. Skunda ter og kom ter undan her. Jeg kan ikke gjøre nekka til to være kommet her. Han kunne ikke løse daumen ut før en de var kommet ut ur stenene. Tog var navnet av stenen kalla Soar. Solen var risen av gjørene, tog lott for inn I Soar. Ta regna I Herren I Sotomo og I Gomorro, svavel og eld fra Herren ur himne. Sartu. Han bjerga I søgnen borstor, og så regna I den nyer. Og til ta I trångten byrjar, til jeg trykker til 3 veraldabarder som akkurat tar byrjar. Det bare det som I halte, og andre ting kommer henta, melorst, og det fjallet som kommer nyer, og nyer av himmelen, detter av hjørna, og tar skje luraner, tar skje røyskalen der, og tar skje innsikten, og alle tingene kommer henta her, da. Men jeg vet til brittleip. Så daumeren byrja I samme det som God tåg søyne til søyes. Ja. Hette lukka som han doktrinera posisjonen for det som kallas pre-trib rapture, og til det som etter hånden kommet atter til,
Og således er lukka som forklaringen 18-4, ja. Og ja, det vil si tingen skulle helst kunne forklares. Og det skal helst, og ting, en lærer skal helst være sånn at hun ikke hever gnidninger nekkastandig, at det ikke er trobladgar, det kan godt være at det er trobladgar vi, jeg skal si at det ikke er nekka trobladgar vi hesser posisjonen her, og tog er det også til at folk ivast, tog er det også til at kristendommen døyler seg sunter i pre, mid og post. Det vil si som vi drar rikt opp arentrångtene, som midt og som hjertene. Men ankla lærer skal man hava, angstene skal man standa, og hette det som har mest, og i andan noen frifyrir, og det er ikke til at jeg reist, at det er ikke tog at jeg reist for sånn trångtene, sjån det reist det her, men det er ikke tog. Men som vi börjar vi säga för emot vi kommande är det att det sett omgång till 100% vimmer eller oimer chamer tror jag att hålltar läran hur för några troblökar och ta oss om post trip rupture tells you vi skulle vara rikt upp 18 trångtna. Det som sitter det som för allt. Og det særlig at her vi Brittlevs kvöldmål til Lamsens, ja, hver verer hun? Skal hun være av gjørende? Ja, men ta Jesus kommer at 17 for hver er det så høylav som kommer vi innom? Og hva er det som krøyn hun her, og så er, ja? Men jeg vet vel at oppenberingen stendet om Øystein Brittlevs kvöldmål til Lamsens 18 av krutje, 18 av daumen og alt, da skal han kalla fuglarna til alla fuglarna som flyger i himmelen til Brittlevs kvöldmål til Lamsens, men det er nok å gjøre det til at eta reiene av Myglomonnen og Kongon og Herovaston og alt det der, eta til at det var oppe, men det er nok annet, det er ikke kjalt Brittlevs kvöldmål til Lamsens, det er torra fest, kan man säga, at eta alt oppe her, at han har. Men okkara, ja, det som vi leser om i Matteus 25, at han kommer her, det er et råpgjørst i midtnatt, og han kommer, og tar færre inn til hans herre. Og Johannes 1, han sier, han får borsta 4 stedlokken, og til han hever 4 steder, så skal han komme atter, et møttek okken til sin kjøls. Akkurat som foreldrene som kommer av badnagæren til kommer, de møttek av bøttene. Hva er det? Jo, det er her. Altså, de kommer ikke langt til enn til gottene, og så kommer bøttene til deg, og så fer det sted. Hva er det? Det er for heimsjående. Det vil si, Jesus er ferdig til himmel, så fyrir av okkene sted, og han skal komme atter, og han kommer ned til skudgene for at hess fyra, og han rikker okkene opp, og tar vi et ombrøyt, og tar for disse kvite skikkene og alt det, og tar Brittlevs kvöldmål til Lamsens, tar dæver Krist, og at han har tar kommer dæver Herren, som Joel 2 og Apostlarna Gjerningar 2 tås om. Den rævelig dæveren trångt Jakobs, og Jakob er ikke kyrkjan. Kyrkjan er ikke Jakob. Og så videre, ja. Ja. Nei, så hette virkelig størst, virkelig godt. Så kunne vi lese men ankerstene i evangelien her som vi leser om at angler skulle teka hans her utvalgt og flyta deg. Jeg tror det vi hans her 17 og kom og den kommer nyer og ta sender han anglerne ut av sauna til utvalgt, va? Men det er ikke bortrykkingen. Bortrykkingen er at han rikker okken opp til, det er ikke anklar. Altså, han vil være ombrøtt, til deg rus opp, overgangelig, ta det i dørdaligame, og til ligame vil rikt opp, hva er det som rikker til Herren sjálfur? Det er Guds kraft som tar rikker okken opp. At denne trangtene
ta han kommer nyer og skal ståna tusenarrutje, og han fyrst tøyner antikristi vid bjartløkan av sin kom og skal sitte i Jerusalem og råa. Ta sender han øynglene ut til å savna de som ta ikke holdt høgt, men som har det gjør det så større, at antikrist fyrst er klar å drepe, at som kommer at krekva seg i hettlun og oppi fjøttlun og sånt. Han kommer savna de saman, ter løytene som tar til, ja, hver til, ja, til Jerusalem, her som han sitter. Men vi lærte å lese 17. test 2. Test 2. Men vi bønner til ikon brøver, vi kom over Herre Jesus Krist, og vi akkurat saunan saman et hånden. At tid ikkje vera kjøtt skæka i sinne, eller eurekvast, hverskje vi anda, eller vi åre, eller vi brevet som fra okkon, som at dævor Krist vi hånd. Læt i ongan vittløya tikkuna nekran hot, til at han dævoren skal ikkje koma, utan at kjemur frafall fyrst, og hessen syndaren mævoren vil oppenberavur, glæt han soneren, som stendur i møte og hevjar seg opp alt, som vil kalla god, eller som vil tilbye, så at han som god sitter i tempelet Guds, og syner seg sjálvan at han god, at det langt på pavaner. Men tar sida lukka som uståelig antikrist, men hatt han kommer også få sine endalige og profetiske oppfylling, og til endalige antikristet, som kan være at han paven som nu etla øyn som kommer at han jeg vet ikke. Det alt. Det profetiske kan man bare hitje inn i, og alltid halda seg til Guds år, og komme atter til det som skrivas stendur. Ja. Minnast det ikke at ta i enhver tjatikon, ta seg til kunne saluter, og nu vet at ikke at heldur atter, at han måtte være oppenberar i tøysøyne, til at misgjera løndardøvnen virkar langt, best at han som nu heldur atter, vil halda atter, inntil han vil bøyndur borster av venen. Og ta skal det som vonder oppenberar, ta i alt til anna som heldur atter, vil bøyndur borster av venen. Alt til anna forar at antikrist skal få fullt vald. Til alt til anna som heldur atter, i halde til vit, kyrkjan og høyla i anden, ta vi være rikt opp av hjørne, ta skal det som vonder vil oppenbera vår, vers 8, som Herren skal opptæra vi andanen av sinne munne, og skal øya vi bjarstløyganen av sinne komo. Ta Jesus som kommer atter, og trångtene, så skal han opptæra antikrist vi andanen av sinne munne, og øya han vi bjarstløyganen av sinne komo, atler sinne dorda, enn ta han, først koma etter virskan satans, vi allar kraft og tegnon og ligvandi undrun, og vi allar vittløyli semi av euratvisi og i tøymon og glætast. Tøy at hår tøyku ikkje møte sannløyganon, tøyku ikkje møte kærløyganon til sannløygan, at hår måtte være frelster. Og for hesa grunn skal god, eller fer god er sendet om kraftiga vittlo, at hår skulle tryggva inn i ligen. For at hør atler skulle være heldømter som tro ikke sannløganon, men hadde fragd og i euratvise. Men vi skyldig til alve at vaida gode tøtje fyrirtikkun, brøver hot elskar av herranon, at du god fra byrjan hever utvalgt tikkun til frelso, djøknun halkan av andanon og trygg sannløgans. Et kvøren han kallar i tikkun vi glei båskap i okkara, til lutingina av dord vår Herre Jesu Kristus. Tess vegna brøver stande fastir og halde ter sivenjur som tid hava vært lardir, kvørst vi åre eller epistli okkara. Men sjálfur Herre var Jesus Kristus og god enn ta feir var, som hever elska okkon og hever givet okkon av et verande trost og gaua vevn jøgn nage, han utgir gjørste tykkara, og grunnfestet ikkun i hverjum gavun verskje og åre. Halleluja. Herre, takk for disse stund. Takk for det som vi kunne lett opp og bare vise og hette det som stendur, og det som du sier her vi apostlene her i Johannes 14,
og til lenge talene du helt fyrdom her av lovstoven i heldemann og ta siste kvalitet at du taler til dørna at du sier at du skulle ikke øttast du får borster av fyrrøk et sted til tøyr og da du hei gjørst det så skulle du komme atter at møteka tøyr til sin kjøls du skulle komme atter det ikke til at du skulle dodge øyne færa til tøyn nei, det skulle komme en hending her du komst atter og tøkst det som trykker av til tøyn for vi skulle være her som du erst og det samsvarer vi fyrir test 4 at fra til stund skulle vi alltid være til herren og hvers vegna trøst du for annan vi hesen åren og dette at det virkelig størst at suttja og tryggva at du hever ikke atlokken til hese vrøyina og til det herren som myrskur og ræveljur men at Bibelen tåsa bare øyna for det Krist det okkara saunan saman honom herren og som det stender her at det var menneskesjonarins her skal det være så snart øyn vil tidsen anna vil etter og så vil det saman både vi Lot og Noah at ut til saman det i dømeren kom så vil det litt opp det vil bjerga i undanes ned halleluja så heter okkara trøst heter okkara vevn og vi trykker at vi vet at vi hver dag som fer han teller nyer at du kommer narskast bid herre varvo ut folk bid man styrka kvann og ein som er lusta i kvalt at styrk teg uttara mest høyla og trygg og legga træt olje uttara lamp uttara hjärsta herre og bid at han må være brennande tja eine Leute herre ta du kjemur at vi må være visar jomfruer som har gømt olje til sojis og i kanonen som tar rau på kjemur at ta kunne vi sirka fyra at det brenner av lampene og vi kunne komme inn vid her til Brittleb. Halleluja. Amen.